Velkommen til Litteraturhuset i Fredrikstad og årets digitale rus- og psykisk helsekonferanse med tittelen «Ulike perspektiver i rusfeltet. Hva virker?». Vi har lyst til å gi dere som ser på litt inspirasjon og en boost ved å vise fram litt ulike eksempler på det solide arbeidet som gjøres rundt omkring i landet vårt. Mitt navn Toril Kielland, og til vanlig så jobber jeg som rådgiver i fagrådet Rusfeltets hovedorganisasjon. Men i dag så jeg programvert for denne konferansen. For andre år på rad så arrangeres rus- og psykisk helsekonferansen i Viken digitalt. Men i år har de også inkludert innlandet. Arrangørene statsforvalterne i Oslo og Viken og innlandet. Sammen med Kompetansesenter Rus Region Øst. Og hva vel ikke da mer naturlig enn at vi starter hele konferansen med en samtale mellom statsforvalterne i fylken våre. Valgjerd Svarstad Haugland og Knut Storberget. Nå ønsker jeg velkommen til en samtale mellom Knut Storberg og meg. Du hjertelig velkommen til Moss, og for første gang så skal vi arrangere da konferanse for både innlandet og Oslo Viken med tema som angår rus og psykiatri. Og det som vi opptatt av, det jo faktisk å heie på de som jobber med de som har psykiske utfordringer og rusutfordringer. Og det jo tema som vi to har jobbet sammen om før. Det det, Valgjerd. Og det kjempefint å være her, og at vi kan gjøre dette sammen. Det ganske store geografi, våre statsforvalterembeter. Og det mange folk som jobber nettopp med dette, og som du sa, dette har vi jo drevet med før. Du som politiker og jeg som ung aktivist på rusfeltet. Ja. Og så hadde vi ganske likt verdiståsted. Ja, vi så betydningen av at det var noen folk der ute. Det vet vi jo at det og dem skal vi jo snakke til nå. Mm. Og vi så også betydningen av at vi måtte forebygge. Mm. Hvor viktig det at vi forhindrer at folk får problemer, og ikke bare løper etter og reparerer. Ja. Da blir vi for sent. Ja. Og vi kjenner feltet ganske godt begge to, både gjennom politisk arbeid og arbeid som aktivister, som du sier, som du var mer deltakende enn meg. Men jeg har jo jobbet med og vært kjenne til ganske mye rus- og psykiatriarbeid gjennom både mine år som politiker og som statsforvalter. Så dette her et viktig tema. Og særlig nå. Særlig nå. Hvor vi har en pandemi. Ja. Og vi vet at mange mennesker har suttet alene. Ja. Og en del av de som sliter, både med rus og psykiatri, kanskje har fått en ekstra byrde fordi at hjelpeapparatet ikke i samme grad har vært i stedet. Og hvor hjelpeapparatet heller ikke har kommet i posisjon. Og derfor er det viktig at vi samler folk nå og gir dem ekstra påfyll. For dette jo noe vi brenner for. Ja, det det. Og jeg tenker også liksom i ettertiden og etter pandemien, der liksom veldig mye fokus har vært på pandemi, så er det som du sier, utrolig mange som sliter. Og hver dag så blir vi oppdatert hvor mange dødsfall, for eksempel, pandemien gir oss. Men hvor mange dødsfall gir overdose oss? Hvor mange dødsfall får vi av de som sliter med rus og psykiatri, altså selvmord og overdose? Og de tallene jammen ikke små. Nei, og det jo egentlig sånn paradoks hvor mye samfunnsengasjement vi nå har satt i verk for pandemien. Og så vet vi at det kanskje dobbelt så mange som mister livet i alkoholdødsfall. Og det jo noe som har pågått år etter år og kommer til å fortsette, dessverre. Og vi vet hvor mange unger som sliter. Slik at jeg må jo si det at vi nå klarer å samle folk til en sånn konferanse og si at dette faktisk noe vi skal ha et ekstra trykk på i våre to distrikter. For meg det viktigere enn noen gang. Ja, ja. Og jeg håper jo at dere som får med dere denne konferansen med alt det faglige påfyller dere får, at det gir dere krefter og engasjement og energi til å hjelpe de som kanskje veldig ofte står nederst på rangstigen vår, dessverre, slik som samfunnet er blitt. Det
Og det er to elementer i dette som jeg må si at jeg tror statsforvalterembetene kan spille en rolle på. Og det første er jo at alle sektorer ute i samfunnet må bli flinkere til å samarbeide med hverandre. Mm. Det er ofte nok folk til å hjelpe, men vi må koble folk sammen. Og det vet vi at mye av rusarbeidet i Oslo, Viken og i Innlandet har jobbet med de siste årene. Samle folk i team, over profesjonsgrenser, veldig viktig. Må ha bolig, og det må ordnes helsehjelp og gjerne sysselsetting og hva det måtte være. Og det andre er jo at vi vet også at en del kommuner tjener veldig mye på at man samarbeider med andre kommuner, slik at man får regionalt samarbeid. Ja. Og der er jo statsforvalteren en nøkkelspiller da. Ja. Ja, og det som jeg synes er så positivt da, som skjer i disse dager, eller ikke disse dager, det har skjedd over lang tid, det er at nå tenker ikke vi først og fremst at folk må bli rusfrie før vi kan hjelpe dem. Vi tenker faktisk mye mer at folk må få seg en bostad, og så må vi hjelpe dem til å bli rusfrie. Og kanskje hjelpe dem å skaffe dem en jobb og sånn i ettertid, men det å tro at du skal bli helt rusfri før du skal ta imot hjelp, før vi vil hjelpe dem, har vi jo tenkt i mange år, men heldigvis er det begynt å snu, til at nå tenker vi at du rammer rundt livet ditt må være gode for at du skal få hjelp til å komme deg videre, og komme deg ut av rusen. Så det er ikke helt nye tanker, jeg sier ikke det, men det er i hvert fall en tanke som er mer og mer aktuell i dag enn de var for en del år tilbake. Litt av det samme dilemma som jeg så i Justisdepartementet med norske fengsler. Ja. At de trodde at når det var ferdigsona, så kunne vi begynne å arbeide. Mm. Og så lærte vi veldig godt at du må søke å få til hjelp mens man er innunder soning. Ja. Og derfor, sånn som du sier, altså det å få på plass bolig og en del andre tiltak er en veldig viktig forutsetning for å bli rusfri. Ja. Og så mener jeg, og det vet jeg at du mener også, at dette handler også om anstendighet og livskvalitet. Ja. Slik at selv om man sliter med psykiatri eller med rus eller en kombinasjon, så er det altså sånn at de lever sine liv. Ja. Og har krav på mange måter å få økt livskvalitet selv i en sånn situasjon. Mm. Og der vil jo en bolig, som du nevner, være en god hjelp da. Ja. Menneskeverdet er viktig å sette sentrum også her. Ja. Så lykke til, jeg håper dere får masse ut av konferansen. Og så skal vi gjøre jobben vår i ettertid, i de fora som vi er samlet. Så vi står sammen med dere. Fra kreativ galskap til disiplinert skikkelighet er titlen på neste innlegg. Forfatter, seniorrådgiver, kantpolit og vinner av Fagrådets pris for godt rusfaglig arbeid. Arne Klyve skal gi oss et lite historisk tilbakeblikk. Rett etter hans innlegg så går han i en samtale med Jan Gunnar Skoftedalen, som er leder for Fagrådet Rusfeltets hovedorganisasjon. Ja, da vil jeg gjerne starte med å takke arrangørene for invitasjonen til å snakke her i dag. Bestillingen var egentlig å snakke om rusens historie, og så fikk jeg lov å leke med litt, lage en titel, og den som står her, fra kreativ galskap til disiplinert skikkelighet, den er da helt og holdt min selv, min egen. Jeg skal se på rusen i et historisk perspektiv. Deler av rusfeltet skal jeg komme inn på. Det er riktig å si at rusen har to historiske løp. Alkohol, som har vært et langvarig oppmerksomhetsområde. Helt fra 1300-1400-tallet så har det satt sitt preg på utviklingen i Norge. Jeg husker også helt tilbake til etterkrigstiden med Einar Gerhardsen, som sa noe om at alkohol er rett og slett et digert samfunnsproblem. Du kan ikke stole på en arbeider som drikker sammen. Så det var en del av et klassespørsmål, det å ha oppmerksomhet på alkohol, og det var en tradisjon i sosialdemokratiet at alkohol var noe en kjempet imot.
Siden så har det skjedd mye. Jeg husker faktisk tilbake til den tiden når husfruene sto utenfor mekaniske verksteder og ventet på lønningsdag. Når mannen kom ut med lønningsposen, så var det viktig å stå der og få tak i ham før mannen gikk ut og brukte store deler av lønnen i alkohol. Narkotika har et mye kortere historisk løp. Jeg tror det første pågripelsen i Norge, det var midt på 60-tallet, hvor en tok noen i Slottsparken for å røyke hasj i 1965. Da ble det stor oppmerksomhet rundt det. Et miljø som rekrutterte stadig nye unge mennesker, velfungerende unge og etter hvert også slitne unge. Og de som ble hengende igjen i dette miljøet, det var jo kanskje de som i utgangspunktet var sliten. Det har stor oppmerksomhet nå. Alkohol har ikke fullt så stor oppmerksomhet, selv om noen sier at alkohol i sitt omfang er et 7 ganger så stort problem som narkotika, så får narkotika 7 ganger så stor oppmerksomhet. Symptomteorien sto sterkt på 70-tallet. Her er et utsnitt fra et stortingsdokument om narkotikapolitikken på 70-tallet, og jeg leser. Det er departementets oppfatning at misbruk av avhengighetsskapende stoffer, så vel i yngre som i eldre aldersgrupper, hovedsakelig må ses som symptom på personlige, familiemessige og sosiale problemer, og derav følgende mistrivsel og mistilpasning. Og den sto veldig sterkt når jeg nå skal gå tilbake og se på min egen historie i rusfeltet. Jeg jobbet nemlig på 70-tallet så jobbet jeg i spesialskole for barn og unge med lærevansker. Og så startet jeg en samarbeidsstilling på utekontakten i Bergen i 1980. En samarbeidsstilling fra skolevesenet over i det oppsøkende feltet. Jeg var i utekontakt fra 1980 til 1993. Og jeg husker første fasen der, så lyttet vi veldig på de unge. Vi var ute på gaten nesten hele tiden. Og vi lyttet nedover, som det står. Egentlig så var det vi lyttet på hovedpersonene. Så kom det en ny fase hvor vi fikk en del kritikk fra samarbeidspartnere og politiske ledere. Da lyttet vi fortsatt nedover til de unge, og vi lyttet sidelengs til samarbeidspartnerne. Og tredje fasen, på 90-tallet, så lyttet vi både sidelengs til samarbeidspartnere og til beslutningstaker. Vi ble på en måte omformet fra å være ungdommens advokater til å bli systemets støttespillere. Etter det så jobbet jeg på kompetansesenteret i Bergen, Kobos Vest, fra 1993 til 2014. Og det er litt av dette blikket jeg har hatt på rusutviklingen de siste 40 årene som er bakgrunnen for det jeg kommer til å si. Vi ble etter hvert oppfattet som flinke, men i en rapport så ble vi beskrevet også som usynlige. Vi fikk høyere faglig kompetanse på 90-tallet. Vi tonet ned arbeid på systemplan. Vi ble mindre synlige i media. Vi ga informasjon direkte til beslutningstakere. Det var lavt støynivå. Og ikke lenger trusler om nedleggelse. Det var hele tiden sånn at hvis en var disiplinert og tilpasset seg, så kom det økning i stillinger. Med en gang vi laget støy, hvis vi skrev i avisen en kronikk som ikke var klarert med ledelsen, så raslet de med sånn og skru ned bemanningen. Og vi hadde mange runder med Thomas Mathisen, den fremragende sosiologen, kriminologen som døde tidligere i år. Han skolerte oss minst en gang i året, så hadde vi seminar med han i teatersalen på oppsøkende avdeling, hvor han lærte oss om disiplineringsmekanismer, hvordan en sånn gradvis slipes inn i noe som en egentlig ikke har ønsket å være. En av grunnene til dette var at det var veldig mye stridigheter. Og jeg har hentet et sitat fra en NOU midt på 80-tallet. Tiltak for ungdom og atferdsvansker. Der står det. Skolen er mistenksom overfor barnevernet. Barnevernet liker ikke skolen.
Barnepsykiatrien liker hverken skole eller barnevern. Utseksjonen liker ingen andre, og ingen andre liker politiet. Jeg husker veldig godt at vi laget politibrosjyrer for de unge. Sånn, hvis politiet behandler deg råttent, stod det, så skal du nekte å svare på en del ting. Altså sånn, virkelig sånn som jeg gjorde på den tiden. Og den kom jo selvfølgelig til avisen. Altså. Hvis politiet behandler deg råttent, og det ble veldig mye støy. Så vi var nok ikke en enkel samarbeidspartner. Og det er jo en del av temaet her i dag, så hvordan skal vi samarbeide og få frem styrken i hverandres arbeidsområder. Vi var mer opptatt av å forsterke de svakhetene som vi så hos alle andre, for derigjennom å fremheve vår egen fortreffelighet. Jeg husker da jeg begynte på oppsøkende avdeling, så hadde vi en av de viktigste debattene. Det gikk rundt den nye moralismen. Og det er jo en debatt som dukker opp hele tiden. Det er veldig bekvemt å kalle folk du syns, som du ikke er enig med, for nymoralister eller moralister. Vi ser det litt også i debatten om rusreformen, så blir de som er kritiske også omtalt som nymoralister. Og noe av det er vel også riktig. Se på den foten der, så trakker på den hånden der. En maktfot trakker på en ung hånd som har bitt litt på neglene sine. Så hadde vi stoffmisbruk, myter og virkelighet, Håkon Form og Bernsten. I hele tatt så var det veldig mange ledende, flinke folk på den tiden. Altså. Jeg tenker vi hadde Inga Granby, vi hadde Gro Li, vi hadde så mange ledere for kollektiver og for virksomheter som var opptatt av å skolere medarbeiderne, også i politisk tenkning. Og det viktigste på den tiden, det var å argumentere mot dette nymoralistiske perspektivet. Det handler også om at noen omtalte dette som «nå smuldrer normene opp», «det er moralsk forfall i befolkningen», skylder på den enkelte, og dette er smittsomt. Altså smitteteorien i stort sett. Hvis du har en rusavhengig et sted, så må det tas ut av sirkulasjonen for ikke å smitte andre som er i nærheten. Og det krevet et betydelig innslag av tvang. Det var noe av den store debatten på tidlig 80-tallet. Det var fire kollektiver som skulle etableres i Norge. Det var Fossum-kollektivet, det var Renovangen, det var Tyrili, og det var Selby-kollektivet, og alle skulle bygge på Hasseland-modell, som også innebar tvang. Vi fikk invitasjon fra et av disse til å være innsøkende instans, og vi sa at vi er gjerne med på det, sender ungdom fra Bergen til Selby-kollektivet, men vi er ikke med på tvangen. Vi vil ikke være med hvis det er tvang, for det var litt uforenlig med å gå ut på gaten og ha liksom tvang med seg som en del av identiteten. Og dette viste seg å gå veldig bra med alle kollektivene. Så jeg tror ikke tvangen var så viktig egentlig, for det var utrolig viktig, dyktige folk. Både på Tyrili, på Fossum, på Renovang og på Selby. Så i ettertid så har jeg tenkt at kanskje den tvangen ikke var så viktig, men at de folkene som var der var uslitelig gode og utholdende. En la altså skyld på enkeltindividene. De må tvinges til endring, var mye av tenkningen. Mens de som var såkalt kontekstuelle, så vi delte folk i kontekstuelle og nymoralister. Det var liksom ingen mellomting. De kontekstuelle så enhver oppvekst i sin sammenheng. Disse som strever er ofre for skjevheter i samfunnet. De er ofre for politikernes manglende bevilgningspolitikk. Der er for lite behandlingstilbud, for få. Hjelpeapparatet svikter. Mer en sånn samfunnsmessig forståelse av problemene. Det kontekstuelle. Miljøets betydning. Utestengning. Sosiale makrostrukturer. Hvordan arbeidslivet er organisert. Bolig, som vi skal høre mer om senere. Byplanlegging. Forebygging. Og frivillighet. Så
Så vi ser at rusfeltet er rett og slett mye større enn bare rusen. Det er liksom en hybrid av ulike vitenskaper. Det er naturvitenskap har sin forklaringstyngde inn i rusfeltet, samfunnsvitenskapene og kulturvitenskapene. Så jeg tenker at den beste rusforståelsen er hvis du klarer å kombinere alle de innsiktene der. I tillegg så er det så mange profesjoner som har en stemme inn i dette. Så mange vi lytter på, antropologer, sosiologer, sykepleiere, sosionomer, leger. Uendelig mange har. Så når fagrådet for rusfeltet liksom sånn er rett og slett et arbeidssted eller et møtested som ideelt sett drar inn alle disse perspektivene. Og det handler om så mye mer enn rus. For eksempel opprettelsen av NAV. Nå er det like dårligst med NAV nå. Det er rett og slett at når du ringer til dem, så blir du satt over til en sånn automatisk telefon. Tast 1 for sånn, og tast 2. Og når du har tastet fra deg, så får du elendig musikk i øret. Og noen sier at de har ventet 11 minutter for å komme igjennom. Det er en del av denne avbyråkratiserings- og effektiviseringsreformen som er innført. Jeg husker også, når jeg jobbet på oppsøkene, så hadde vi en fantastisk kontordame fra Nord-Norge. Så når du ringte inn, så sa hun, hei, det er Reidun. Hva kan jeg hjelpe deg med? Og så sa vedkommende i andre enden at jeg skulle gjerne snakket med sånn og sånn. Lite øyeblikk skal jeg sette deg over, og hvis ikke han er der, så kommer du tilbake til meg, så skal jeg hjelpe deg videre. I dag så har hun ryddet unna så mange av disse støttefunksjonene, at det er en sånn teknisk møte å møte folk på. Jeg skulle gjerne ønske at det kom tilbake en som satt i resepsjonen og kunne roe ned folk som ringer og er anspente. Så fikk vi helseforetakene og nye styringsformer, inspirert av en sånn produksjonstenkning, New Public Management. Nå merker jeg meg at alle de tre partiene som nå sonderer liksom samarbeid, har sagt at de vil avvikle New Public Management. Og de vil innføre en tillitsreform, sier de. Kan det måtte være da? Men i denne tenkningen til New Public Management så er det krav om effektivitet, høyere produktivitet og kortere behandlingstid. Disse markedsmodellene kom helt i starten av 90-tallet. Det var faktisk Arbeiderpartiet som innførte dem. Det er lett å skylde på Høyre, men det var Sosialdemokratiet som adopterte dem og tok dem til Norge. Jeg vet ikke om de husker det helt selv. Jeg tror at en markedstenkning gir også tausere ansatte. For da skal du produsere noe. Du skal rett og slett jobbe både smartere og mer effektivt og fortere. Og jeg tenker av og til, ikke det er litt i overkant hurtig nå? Skal ikke vi ta et steg tilbake og gi oss tid med pasientene? I 2014 så fikk jeg forespørsel, vi var to forfattere som fikk forespørsel, kan dere skrive en bok om New Public Management? Og det var vi nesten i gang med å gjøre. Og så satt vi på redaktørens kontor og så snakket vi litt om alle disse nyordene som dukket opp. Og en høy med nyord, hentet fra forretningslivet, ploget inn i utdanning, i helse. Og klart når du får mange sånne ord fra en helt annen kultur, så får du også litt ideologisk medgift med på veien. Du leverer dere varene, spurte de oss. Produksjonstallet dere. Og så videre også. Så skrev vi en bok som heter Ordbok for underklassen, hvor vi tar de 100 de mest plagsomme ordene og tøyser litt med dem. Og tenker at en måte å møte en tenkning som mange ikke liker, det er å tøyse litt med det og bruke litt humor på det. Anbudene kom, og jeg husker vi satt og friserte på setninger. Vi var jo så mange, så vi kunne sette av faktisk 7 stykker vi til å skrive de mest velformulerte anbudene. Gjorde oss kanskje bedre enn det vi var.
for å vinne anbudet. Eufemismene. Forskjønning av språket. Det er ikke lov å si problemer lenger. Du har bare utfordringer. Dette er problematisk. Nei, det skal ikke. Og så skal du tenke positivt. Altså. Og den der trangen og den der tyrannien med å tenke positivt og snakke positivt hele tiden, den ødelegger mye av dynamikken i arbeidsfolks hverdag. Så jeg mener at en må gå til sosiologien, ikke minst. Samfunnsvitenskapene. Og forklare ulikhet og maktforhold og stigmatisering med sosiale forhold i stedet for individets dugelighet. Men det er klart at det er urovekkende for de som drar nytte av dagens maktforhold. Når dette kom tidlig på 70-tallet, så var det jo Thatcher og Reagan som sa at det finnes samfunns, finnes ikke, det finnes bare individer og deres familier. Utover det så var alt uinteressant. Så skal jeg si litt om forbedringer jeg har sett disse årene, for det har vært rikelig med forbedringer. Det er en helt annen faglig standard nå. Et mangfold av tilnærminger. Og så mye faglig utveksling. Så mye konferanser. Som denne konferansen er et eksempel på. Faglig utveksling. Så mye dokumentasjon. Og så mye skriftliggjøring. Det er imponerende. Vi etterlot oss nesten ikke en setning. Så vi var ute på gaten og så skrev vi kveldsrapporten når vi kom inn, og det var det. Også. Det var ingen som kjekk oss i korten. Det ligger også litt sånn skjerping at noen kikker det litt i kortene, men ikke for mye. Da går det for mye tid på sånt. I hvert fall er det tre grunner til disse forbedringene. Opprettelsen av kompetansesentra, som nå dekker hele landet. Det tror jeg har vært veldig styrke. Også. Kompetanse, for det er to ting som trengs her. Det er kompetanse, og det er kapasitet til å gjøre noe. Og mange av de jeg møtte fra når jeg var ute i regionen vår, det var altså, de sa at vi føler oss ganske kompetente, men vi har rett og slett ikke kapasitet til å bruke den kompetansen. Så synes jeg også at fagrådet har virkelig synliggjort rusfeltet. Erfaringskunnskapen, forskning, ruspolitiske tenkning. Også. Jeg er ofte innom det. Jeg er i hvert fall innom det en gang i uken og kikker. Er det en ny kronikk? Og det var en forleden om alkohol, synes jeg, og det gleder meg, siden alkohol er såpass tonet ned. Også. Det lille jeg savner med fagrådet, det er et sterkere oppmerksomhet på forebygging. For rusfeltet er hele viften fra folkehelse og opp til tung behandling. Kanskje det jeg skulle ønske meg, og det er sikkert fordi jeg er spesielt opptatt av, at det var sterkere fokus på forebygging. Og så er det alle dyktige medarbeidere i hele rusfeltet. Det er jo fantastisk mye folk. Altså. Jeg ser hva de ulike kompetansesentrene legger ut. Jeg vet at statsforvalteren har veldig mange kompetente folk og holder tak i ting altså, rundt omkring alle steder. Så det er en avgrunn mellom sånn som vi holdt på 80-90-tallet og sånn som det er blitt i dag. Andre forbedringer, og kanskje det aller viktigste, det er at brukerne er nå involvert i egen behandling. Altså. Fagfolk kommer inn i ryggen på dem. Vi går ikke foran de 2 meter og sliter de med oss inn i noe som vi mener er bra for dem. Altså. De får definere sine egne behov. Altså. Og bruker erfaringskonsulenter, jeg nevnte det hele dagen, altså, tenk at ikke vi begynte med det der for lenge, lenge siden. Altså. Jeg ser det noen de lytter til. Om det er pårørende eller andre som er innlagt, så er det de som er erfaringskonsulenter. Og så kan vi utfylle dem på andre ting som gjerne ikke de har med seg. Den blandingen av erfaringskonsulenter og fagfolk med andre erfaringer, det tror jeg er en virkelig nåtid og fremtid. Og så er det LAR-behandlingen, og der er jeg rett og slett litt usikker. Fordi at, husker når det ble innført, så skulle R-en være viktigst, og det andre skulle være, legemiddelet skulle være bare en liten del uten oss. Og så har jeg et inntrykk av at rehabilitering, R-en, er blitt tont ned. Forverringer. Den diagnostiske kulturen, skriver jeg. Individuelle diagnoser skyter fart,
Og samfunnsdiagnoser stilles ikke. Og mitt forslag er at hver gang det kommer en ny individuell diagnose, så bør noen løfte blikk og stille en samtids- eller samfunnsdiagnose. Så synes jeg av og til det er overdreven oppmerksomhet på metodikk og programmer. Jeg husker når de evaluerte alle forebyggende programmer i Norge, så var det ett av 25 som kom ut med sånn akseptabel standard. Og da skulle alle som holdt på med forebyggingsprogrammer, de skulle slutte med det, og så skulle innføre dette ene programmet. Og så tenker jeg, når det gjelder å implementere programmer, så er det veldig avhengig av den avsenderen. Altså den læreren som tar dette i bruk. Hvis du er en engasjert lærer, flink lærer, så kan du få mye ut av selv dårlig evaluerte programmer. Og er du en lunken lærer, så tror jeg du kan smadre selv de best evaluerte programmene. Så den personkomponenten er kraftig undervurdert. Jeg husker jeg spurte hun som har laget programmet. Ja, hvis du bare følger manual, så går dette greit. Ja, men hva med avsender da? Nei, det er helt, du bare følger manual. Så. Og så synes jeg at medisin og biologien har fått for stor definisjonsmakt i rusfeltet. Opp mot sosiologien og det sosiale. Og det sosiale var jo tema for fjorårskonferanse. Det sosiale som forsvant. Noen flere forværinger. Jeg synes faget er blitt i overkant teknisk og instrumentelt. Jamfør det som jeg sa. Igjen, alle programmene som ser bort fra avsender, spesielt innen forebygging. Så det er det en kan kalle for FIFU-klinikker, fort inn, fort ut. Få ned behandlingstiden, gjerne få det inn igjen. Det er noe med sånn økonomien i dette. Helseforetakene er avhengig av at de får inn folk. Og så blir det mulkt til kommunen hvis de ikke kan ta imot dem når du er nesten ferdig behandlet. Det er noe med de systemene der som er virkelig kritikkverdige. Så jeg også ganske ferskt her at pakkeforløp, som er en konferanse som Korus Øst skal arrangere snart, er diskutable ting. Altså. Derfor her får de kritikk i en ny rapport, hvor en del av de som er inne i pakkeforløp opplever veldig press på å bli frisk. Jeg tror jeg mener at pakkeforløp egner seg veldig godt innenfor somatikken, og kanskje ikke fullt så godt innenfor psykisk helse og rus. Og så er det mange reformer uten penger. Det er sånn typisk også. Dette må dere omprioritere og klare. Jeg ser også på rusreformen, opphevelser, straffansvar med mer. Og jeg er veldig for at alle som trenger hjelp skal få hjelp. Jeg husker at på 80-tallet så stilte vi spørsmål, hvor mange av disse har brukt hasj? Det var før Ungdata. Og så sier de at så sier tallet at 7% bruker hasj. Og så spør vi samtidig, hvor mange ville prøve hvis det var lovlig? Og så er det oppe i 15. Og det er ikke noe dokumentasjon på noe som helst, men jeg tror at en god del flere vil eksperimentere. Følger ingen penger med. Det er ingen troverdig plan om å styrke det forebyggende arbeidet. Eller behandlingsarbeid. Jeg følger ingen penger med. Så bare si en liten digresjon på kanskje noe av det beste som har skjedd de siste årene, det er jo Ungdata. Det er jo fantastisk hva vi kan lese ut av Ungdata, knekt ned på regionalt nivå. Det er så fint. Før satt vi i panel, så sa politimannen at nå har det aldri vært så mye rusing som siste året her. Så satt en annen og sa litt andre ting også. Men en gang du fikk disse tallene fra Ungdata, så unngikk du den der at forskjellige utkikksposter snakket forbi hverandre, eller sånn, så helt motstridende ting. Altså. Nå ser vi at det er noe å ta fatt i, men noe går bra. Altså. Og det vi har sett er jo denne nedstemtheten blant jenter, som begynte ja, omtrent. Altså, når smarttelefonen ble innført, så ser du et markant skifte i nedstemthet blant gutter og jenter. Og det synes jeg er oppsiktsvekkende. En ny bok som heter Ekko, hun skriver mye om dette. Det året når smarttelefonen kom, etter det så har du merket et markant økning i nedstemthet og depresjon. Og så slår vi dette opp hvert eneste år. Vi slår det litt stort opp. Og jeg lurer av og til på, når en slår opp dette hvert eneste år, at nedstemtheten øker, hva gjør det med
selvforståelsen til de unge som står midt oppi dette. Det tror jeg er et viktig, viktig spørsmål å diskutere. Kanskje vi skulle hatt disse undersøkelsene hvert 3 år i stedet for, sånn at ikke det hele tiden blir påminnet. Siste etterlysning, det er modige stemmer. Ja, rusfeltet, det handler også om verdier. Det har en normativ side. Vi sier ned om hvordan er det vi ønsker å ha det. Jeg synes fagfolk er i overkant forsiktige i dag. Mange skriver uangripelig godt i tidsskrift som nesten ingen leser. Og hvor man får akademiske poeng. Altså. Hvor blir kronikken av? Hvor blir de modige stemmene av? Altså. Ja, takk for meg. Ja, det er alltid spennende å høre på deg, Arne. Og nå skal jo vi reflektere litt om fremtiden, ikke om fortiden, slik du har gjort nå. Og vi har fått ny regjering, så nå skal vi si litt om hva dette har så bidratt til, både politisk, men også faglig. Det er jo sånn at politiske skifter gjør også noe med de faglige innholdet noen ganger. Og så blir det kanskje litt mindre om det store samfunnsbildet, siden vi bare har noen minutter vi skal snakke sammen nå. Men jeg har lyst til å ta tak i det siste som du avsluttet med din presentasjon. Forrige uke så hørte jeg på to av proffene i Forandringsfabrikken. De møtte ansatte i oppsøkende tjenester rundt forbi, og det de etterlyste var rett og slett modige stemmer. Dette var 17-åringer som etterlyste modige stemmer av sosialarbeidere. Og hva tenker du om også når de unge, det er ikke bare de gamle som etterlyser modige stemmer, men også altså ungdommen. Hva tenker du da? Jeg tenker jo at det er ekstra lovende. Sånn at de har dette nåtidsblikket og fremtidsblikket og vil ha røster som våger å løfte frem en del viktige perspektiver. Når jeg refererte det i foredraget mitt, så nevnte jeg Inger Granby. Hun hadde liksom rykte på seg for å være rusfeltets svar på Kurt Oddekalv. En som hele tiden var ute og hadde en modig røst inn i rusfeltet. Så jeg blir jo ekstra glad når jeg hører at disse i Forandringsfabrikken, de unge, 17-åringer, vet ikke hvor gammel de er, 17, 16, 15, 18, 19, når de tar det perspektivet, så blir jeg optimist for fremtiden. Og det er ikke noe vanskelig for oss også i fagrådet å slutte oss til dette med å være modige stemmer, fordi det er, jeg sier ofte at man har lov til å ha to tanker i hodet samtidig. Mm. Man må gå tilbake og gjøre jobben sin, selv om man har sagt fra. Men det var ikke det vi skulle snakke om, det var noen av det som skjer, og du var jo inne på det som jeg tenker at noe av det som er det, den største endringen de siste, jeg vil si nesten bare 4-5 årene, var det du avsluttet med også, dette med økt brukerinvolvering. Ja, og det er noe av det aller beste som har skjedd, synes jeg. Reell brukerinvolvering. Ikke sånn, bare et sånn gissel i en gruppe, men rett og slett at de er får en god hånd på rattet i sitt eget liv også. Om vi skal oppsummere en sånn hovedglede ved det som har skjedd, og det som forhåpentligvis skjer fremover, så er det at de får økt styring på egen forbedring. Mm. Og nå kommer jo til og med helsedirektoratet, det er kanskje litt i motstrid til det du var inne på. Nå har jo de startet et arbeid med å lage nasjonale anbefalinger for brukermedvirkning. Er vi ferdig med å drepe det da, eller er vi liksom... Jeg tror du er inne på noe viktig der, at hvis noen plutselig begynner å lage liksom sånne der retningslinjer og manualer for hvordan det skal opptres, så struper du kanskje noe av det som er det aller beste i den involveringen også. Mm. Når du sier det, så har jeg en viss frykt for at det kan ta litt energi inn og begeistringen for deres involvering. Mm. Men det er ikke noe tvil om at det kommer til å fortsette. Det er jo slik noe at innenfor, for eksempel innenfor offentlig, altså TSB, så vil det jo være slik at du vil ikke vinne et anbud lenger uten å ha brukererfaring med på laget. Så noe av det som du sier noe om i ditt innlegg, det er, vi kan ikke velge det bort i fremtiden. Spørsmålet er på en måte om vi lager det for vanskelig da. Ja, og det er en balansegang også, sant? Mm. For det at nå er det jo tungt faglig belegg for at brukerinvolvering er så fornuftig og sånt. Og det er
en del av det kunnskapsbaserte, sånn at du har evidensen, du har erfaringskunnskapen til fagfolk, og så har du brukerstammen, og den er så viktig, men igjen også hvis den formaliserer det for mye og manualiserer det, så kan du kvele det noe av det som er aller viktigst med det. Og vi er også sånn at vi har jo på systemnivå, altså vi har etter hvert fått veldig sånn starke bruker- og pårørendeorganisasjoner som har nærmere tilknytning til politisk ledelse for eksempel. De kan ringe til helseministeren eller statssekretæren, som ikke vi andre kan direkte, og gjør det. Så det har jo skjedd en annen voldsom forbedring i forhold til også systemnivå på dette da. Ja, og det er helt riktig som du sier, det kjenner du bedre til enn meg, men hvordan de har direkte linje til ministernivå, altså. Så det er veldig, veldig bra. Altså. Ja. Så det er jo en av de tingene som åpenbart dere også kommer til å oppleve. Dere må altså forholde dere til økt brukerinvolvering, både på system- og individnivå. Og så får vi se, det er jo slik at en del av dere kjenner Lars Lien fra NK-ROP, som kan referere til utlandet og snakke om hvorvidt brukerinvolveringen har gått for langt. Det vil noen fra utlandet hevde, at vi i Norge har gått for langt i forhold til det du var inne på i ditt innlegg, altså at fagkunnskapen må tre litt tilbake i forhold til brukerinvolveringen. Ja, akkurat det er jo en viktig diskusjon, altså, sant? Vi må hele tiden holde diskusjonen varm, altså, sant? For vi kan ikke gå liksom i en grøft der at de får full styring. Sant? Jeg tror det er koblingen mellom faginsikten og brukerperspektivet som er liksom sånn, det som gir den beste retningen på forbedringen. Altså. Neste punkt som jeg har i forhold til hvor jeg tenker i forhold til utviklingen, var for å parkere litt på brukerinvolveringen, og det er jo kommunene som veldig mange av dere som ser på dette kommer fra. Det er jo slik at det både blir et økt krav om kommunal innsats, det er slik at dere som jobber i kommunene nå har enorm kompetanse, altså faglig kompetanse, teoretisk kompetanse, og det blir også stilt større forventninger og krav. Og mange kommuner finner ikke i seg å jobbe oppdrag for. Jeg har noen bakgrunn fra kommunen, og vi blir ofte liksom instruert av spesialisthelsetjenesten hva vi skulle gjøre. Det finnes vel kanskje ikke noe verre enn det. Nei, og nå, jeg tror det er mer jevnbyrdig nå. Jeg tror nesten sånn at kompetansen i kommunesektoren er vel så høy som i spesialisthelsetjenesten. Så det at de må ikke definere retningen for kommunene, sånn at det må skje i en god samhandling, og hvor faget liksom er helt vesentlig. Også. Og da er spørsmålet på en måte, hvordan klarer vi å skape den jevnbyrdigheten da, som gjør at det blir det, altså at spesialisthelsetjenesten og kommunen får en er likeverdige partnere. Det er jo nødvendig for å få til god samhandling i hvert fall. Jeg tror det er å treffes og være i dialog både skriftlig, konstruktivt og møtes på konferanser og slike ting. Så nettopp også har vi jo det som vi snakket om i forhold til tillitsreform, som du også er inne på som var viktig. Altså, du også var inne på dette med tillit versus kontroll, da, som det ofte heter. Altså, nå har vi laget masse nye retningslinjer. Men vi har jo en historie med egenrådige behandlere, og hva vi tror når denne regjeringen har gått til valg på en tillitsreform. Ja, det skal bli spennende å se hva den tillitsreformen byr på. Hvordan det skal liksom nedfelle seg i hverdagen til fagfolk. Altså det er jeg veldig spent på, men jeg liker tenkningen, men jeg er høyst usikker på hva det ender opp i. Fordi at noen rammer må vi jo kanskje ha tilbake. Det må vi, det må vi. Du kan ikke bare stenge deg inne og gjøre sånn du vil. Altså. Men jeg tror at fagfolk og folkevalgte må få liksom litt av styringen tilbake inn. Altså. Så, og da er det også varslet at helseforetakene kanskje har i ferd med å bli avviklet. Det sier i hvert fall flere av de sentrale helsepolitiske talspersonene for de tre partiene som skal samarbeide. Så det er også en mulig forbedring. Vil det bidra til en, altså vil det i seg selv bidra til en tillitsreform, tror du?
Jeg tror at det kan være et viktig bidrag til sant? Mm. Det er mye som tyder på at den reformen blir endret. Nå er det slutt. Ja. Samhandling har fått sin egen reform, men er kanskje også et begrep som vi lefler litt sånn tilfeldig rundt med. Ofte blir jo hele rusfeltet kritisert for nettopp manglende samhandling. Vi skal nå gi ordet til Marianne Borten, faglig rådgiver i NAPA, og hennes spørsmål. Samhandling, hvordan skal vi få til det? Og her må dere spisse ørene, for her kan dere kanskje få noen gode tips om hva dere kan forvente av både ledere og dere selv. Aller først så vil jeg si takk for invitasjonen til å snakke om samhandling. Hvordan skal vi få til det? Innlegget mitt er ment som en inspirasjon til å begynne å ta tak i dagens samhandlingsprosesser mellom spesialisthelsetjenesten og kommunehelsetjenesten. For å få til en samhandling som også brukerne opplever som avgjørende i deres egen bedringsprosess. Navnet mitt er Marianne Borten, og jeg arbeider som faglig rådgiver ved Nasjonalt kompetansesenter for psykisk helsearbeid. Som oftest så blir vi kalt NAPA. Min bakgrunn i feltet er arbeid som kliniker og leder, både i kommunalt psykisk helse- og rustjeneste, og ved DPS, og da i hovedsak arbeider med tidlig intervensjon og rehabilitering ved psykoselidelse. Uansett hvor du jobber hen i helse- og omsorgstjenesten, så møter du brukere og pasienter som har behov for tjenester som er helhetlig, koordinert og sammenhengende for å kunne leve gode liv. Men vi har delt inn helsetjenestene våre i ulike nivåer, og det er krevende for oss. Og det har gjort at det er helt avgjørende at tjenestene samhandler underveis i forløpet. Jeg kunne ha sagt til dere at dere må skjerpe dere. Om du jobber ved et DPS, så må du kartlegge hvilke behov pasienten din har for helhetlige tjenester. Du må ta kontakt med kommunen der pasienten din bor. Du må reise hjem til pasienten din og se hvordan livet til pasienten ser ut, og hjelpe deg sånn at pasienten får de tjenestene han, hun eller hen trenger for å leve et best mulig liv. Ta dere sammen om du jobber i kommunen og ser at brukeren din trenger mer hjelp enn det som dere som kommune greier å gi. Så ta kontakt med fastlegen og DPS eller ARA. Drøft og send henvisning og jobb sammen med spesialisthelsetjenesten i det videre behandlingsforløpet til brukeren din. Men det er ikke noe hjelp i det hele tatt, faktisk, å si at folk må skjerpe seg og ta seg sammen. Samhandling er mye mer komplisert enn som så. Spesielt så er samarbeidet mellom kommunens helse- og omsorgstjeneste og spesialisthelsetjenesten utfordrende. Fordi man arbeider i ulike organisasjoner, med ulik ledelse, ulik kultur, med ulikt lovverk og ulike prioriteringer og føringer. Og historisk så har det vært en maktubalanse mellom nivåene, og den må jevnes ut. Så det er en helt annen innsats som må legges ned i dette arbeidet. Evalueringen av pakkeforløp som SINTEF og KBT gjennomførte i 2020, 2 år etter innføringen av pakkeforløp, viser at det store bildet er at brukerne og pasientene opplever at tjenestene har store utfordringer knyttet til samhandling og samarbeid, både innad og imellom de ulike nivåene. Dette dreier seg om manglende kommunikasjon, manglende informasjon mellom tjenester, manglende koordinering av tjenester og uklarheter i forhold til hvem som har ansvar for hva. Og spesielt brukere som både har psykiske plager og rusproblemer, trakk frem at det var vanskelig å få adekvat hjelp, og at de falt imellom 2 stoler. Og noen opplever at det ikke er noe stol igjen for dem å sitte på når musikken stopper.
For eksempel så opplevdes overgangen mellom avrusning og behandling som spesielt vanskelig. Ventetiden var for lang, og for enkelte så førte dette til at de begynte å ruse seg enda mer. Godt over halvparten av dem som spurt i evalueringen svarer at de ikke har koordinator. De har ikke ansvarsgruppe. De har ikke individuell plan. Og mellom 14-17% oppgir at de ikke vet om de har disse tilbudene. En tredjedel svarer at de har ansvarsgruppe. En tredjedel har individuell plan. Og noen færre, 26%, oppgir at de har koordinator. For mange så var koordinatorbegrepet helt ukjent. Deltakere som hadde erfaring fra TSB lurte på om dette kanskje var det samme som ruskonsulent. Mange ganger kan det jo være det, og da er det viktig å informere om det. Evalueringen viser at forløpskoordinatorrollen i spesialisthelsetjenesten i økende grad brukes til å avlaste behandlerne med koding. Det er heller ikke spesielt mye kontakt mellom forløpskoordinator i kommunen og forløpskoordinator i spesialisthelsetjenesten. Det er viktig at denne rollen i større grad brukes til det den var tenkt å bli brukt til, nemlig det å koordinere forløp, sikre overganger og øke samhandlinger mellom tjenestene. Evalueringen av pakkeforløp er faktisk en gavepakke til oss. Vi blir tydelig, og det blir tydelig for oss hvilke områder som vi må forbedre oss på. Og det at samhandling er et område som vi må forbedre oss på, er nok ingen overraskelse for noen av oss som jobber eller har jobbet som hjelpere innen rus- og psykisk helsefeltet. Vi vet at vi må, og vi vil, men det er veldig vanskelig å få det til. Mange sier jo at ja, men vi gjør jo det, vi samhandler jo bra. Og mange har gode eksempler på saker hvor man har samarbeidet godt mellom spesialist og kommune. Og man har også hatt et godt internt samarbeid innad i tjenestene i enkeltsaker. Men vi må erkjenne at det forskjell på god samhandling i enkeltsaker og god samhandling satt i system, hvor man metodisk tilbyr alle brukere og pasienter et helhetlig, koordinert og sammenhengende behandlingsforløp som en del av organisasjonens kultur. Vi må se dette arbeidet som en kontinuerlig prosess i utviklingen av tjenestene våre. Vi kan aldri slutte med det. Og det er avgjørende at spesialisthelsetjenesten, kommunens helse- og omsorgstjenester, brukerne og pårørende sammen deltar i denne utviklingen. Alle må på banen når vi skal kartlegge hvilke behov befolkningen har, og hvilke tjenester som vi kan utvikle som kan møte de her behovene. Pakkeforløp, det ikke bare en beskrivelse av hva som skjer i spesialisthelsetjenesten, der kommunen deltar før og etter. Pakkeforløp brukerens og pasientens eget behandlingsforløp, hvor kommune og spesialist sammen må være bidragsytere i brukerens og pasientens egen bedringsprosess. Brukerkunnskap må være en viktig del av kunnskapsgrunnlaget vårt for at utviklingen av tjenester skal føre oss til et sted hvor vi imøteser behovene. Vi til for brukerne, pasientene og de pårørende. De har en rett til å medvirke, og tjenestene har en plikt til å involvere brukere i utviklingen av tjenester. Det å involvere alle parter og se at det å få til samhandling handler om endring og kvalitetsforbedring i system og kultur. Det det store perspektivet som du må ha med deg i alle de små skrittene du tar på veien, når du for eksempel planlegger et individuelt behandlingsforløp, eller lager en ny mal i DIPS for behandlingsplan og kriseplan, eller planlegger for hvordan virksomheten kan øke antall brukere og pasienter som har individuelle planer, eller når du sitter og arbeider med kommunens rusmiddelpolitiske handlingsplan,
eller når du skal delta i en arbeidsgruppe som skal utarbeide nye rutiner for samhandling. Men hvordan skal vi få til det her? Vi må erkjenne behovet for forbedring og endring av tjenesten. For å få en vedvarende endring av praksis og kultur, så kreves det at både ledelse, ansatte og brukere ser behovet for og gevinsten av endring. Det å avklare hvordan dere forstår begrepene helhetlig, koordinert og sammenhengende tjenestetilbud i din organisasjon, det er et viktig forarbeid i forbedringsarbeidet for samhandling. Siden så vil dere få brynt meningene deres sammen med brukere, pårørende og ansatte i andre deler av rus- og helsetjenesten. Bruk en metode i forbedringsarbeidet. Bruk modell for kvalitetsforbedring som dere finner i helsebiblioteket.no, eller bruk tjenestedesign. Eller kanskje aller best en kombinasjon av de her to. Bruk anerkjente og utprøvde verktøy i arbeidet. Helsebiblioteket gir tilgang til mange verktøy som kan brukes i kombinasjon med modell for kvalitetsutvikling. Her finner du verktøy som hjelper dere til å kartlegge problemområder, verktøy som hjelper dere å finne et utgangspunkt for forbedringsarbeidet i det som allerede virker, og det ligger verktøy der som kan brukes for å sikre involvering, evaluering og mye mer. Sett av tid til kvalitetsforbedringsarbeid. Her må det ryddes i timebøkene. Det er et ledelsesansvar å bistå ansatte med prioritering av arbeidsoppgaver, slik at ansatte kan delta i kvalitetsforbedringsarbeidet. Og bruk tid på forankringsarbeidet i egen organisasjon, i ledelsen og med alle ansatte. Forankringsarbeidet er også en kontinuerlig prosess, og det er viktigere enn man tror. Ledere og ansatte bytter jobber. Det kommer nye nasjonale føringer, prioriteringer, lovverk endres og fokus flyttes. Det er vanskelig å holde stø kurs på bølget hav. Ha en felles arena. Benytt potensialet som ligger i oppstarten av helsefellesskapene. Og hvis det er treg oppstart i ditt helsefellesskap, så benytt ledersamarbeidsforum. Involver ledere og ansatte i både kommune og spesialist. Involver brukere, pasienter og pårørende. Sikre lederstøtte i langsiktige prosesser. Vi blir alle grepet av hverdagen. Som leder så kan et av dilemmaene du står i være at du må bestemme deg for om du skal slippe roret, løpe ned i maskinrommet og hjelpe deg med å slukke brannen, mens skuta den går på grunn av synk fordi du slapp roret. Eller om du skal legge arbeid i å forhindre at branner oppstår, og sikre at du har flinke folk som vet hva de skal gjøre, og vet hvem de skal samarbeide med, mens du står ved roret og sikrer stø kurs inn i havna. Det å holde tak i langsiktige kvalitetsforbedringsprosesser er en av de vanskelige oppgavene i ledelse. Du må sikre deg god støtte. Som ansatt er det viktig at du bidrar med din kunnskap og ditt engasjement inn i forbedringsarbeidet. Du er viktig i arbeidet med å finne gode løsninger og endringer for din pasient, din brukers tjenestetilbud. Og du er representanten for din organisasjons kultur, som kan sørge for at dere endrer praksis og sikre at dette er en endring som vedvarer over tid. At det ikke blir sånn at man går tilbake og gjør det samme som man gjorde før. Og du må dele erfaringer med andre. Delta i nettverk. Prioriter deltakelse på arena for erfaringsutveksling og kunnskapsformidling. Sørg for at alle som er med i forbedringsarbeidet, også får anledning til å bli inspirert av andre, og at de også kan dele av sine erfaringer og sin kunnskap. Erkjenn og tenk ansvarsdeling før ansvarsfordeling.
Kommune og spesialist har et felles ansvar for brukerens og pasientens helhetlige behandlingsforløp. Evaluer prosess og mål, ikke hopp bukk over det. Det er viktig å finne ut av om de endringene man gjør faktisk fører til bedre samhandling. Og det er avgjørende at man kan justere kursen underveis. Og når du har kommet hit, så kan du gjenta. Vi blir ikke ferdig med å utvikle tjenester, men vi passerer bølge for bølge. Vi overvinner brenninger, og vi kommer i havn før turen igjen tar til. Jeg samlet noen digitale ressurser i form av lenker, som dere finner i PowerPointen min, som kan være et hjelp i forbedringsarbeidet for å skape god samhandling. Da gjenstår det for meg å si takk for oppmerksomheten. Om det er noen spørsmål, så kan jeg kontaktes på mailadressen min, som dere ser her. Og da vil jeg ønske dere lykke til i deres forbedringsarbeid for bedre samhandling. Takk for meg. Vi skal nå over til en reportasje som et eksempel på nettopp god samhandling. Vi skal til Follo interkommunale samarbeidsforum FIX, som består av fire kommuner i Follo og avdeling rus- og avhengighetsbehandling Follo. Hei, jeg heter Elin Haugen. Jeg fagleder i rustjenesten i Nordre Follo. Nå jeg her i Ski og skal på FIX-møte. Det som viktig med den måten å samarbeide på, på en måte å bli kjent med spesialisthelsetjenesten og de andre kommunene på en annen måte. Hei! Hei! Velkommen til første FIX-møte nå i høst. Nå er vi representert fra alle stedene. Det kjempebra. I dag så skal vi ha tema LAR er hovedoverskriften, som blir en forlengelse egentlig av det temaet når vi hadde det i vinter en gang. Og i tillegg så har det jo egentlig skjedd en del på det feltet da, så vi har både litt informasjon, men også å utveksle meninger og synspunkter og ja, litt på det feltet. Det å tilpasse andre kommuner sin måte å gjøre det på til vår kommune. Det å informere om siste nytt på spesialisthelsetjenesten er viktig å få ut i hele min kommune, sånn at alle vet om siste nytt. Alle vet om hva spesialisthelsetjenesten forventer av oss. Hos oss så har vi faste fagmøter hver mandag, der FIX-møtene er tema. Der vi videreformidler det som er sagt og det som er viktig for de andre å vite. I tillegg så bruker vi også Teams mye nå. Sånn at når det er nyheter fra FIX som omhandler hele min virksomhet, så deler vi de nyhetene der også. Og det gjør det lettere å formidle nyheter og siste nytt fra spesialisthelsetjenesten, for det har vært litt eksklusivt før. Det har ikke nådd kommunene på samme måte. Og det at vi samarbeider så tett i disse FIX-møtene gjør jo også at vi får en god relasjon til hverandre. Og det er så mye lettere å ta en telefon til noen du allerede har snakket med. Og det, hvis en kommune for eksempel har vært igjennom en spesiell tvangssak eller noe sånt, så er det lett å ringe dit når du selv står i det samme noen måneder etterpå. Det å utnytte hverandre sine kunnskaper om det, og praktiske dilemma. Vi står i så mye rart i dette artige feltet vårt. Og da er det viktig å bruke hverandre sine kunnskaper, hverandre sine ideer, tilpasse det til våres. Og jeg skulle virkelig ønske at en sånn måte å samarbeide på som vi gjør i FIX, at flere hadde gjort det samme. For jeg tror det er en enkel måte å samarbeide på. Det koster lite. Det er lett å få det til. Det krever at en eller to tar initiativet til det. Kanskje noen kommuner kan snakke sammen med nabokommunen. Kanskje
invitere inn spesialisthelsetjenesten. Kanskje er det noen poliklinikker selv som vil ta dette initiativet. Jeg tror det lett å gjøre det hvis vi gjør det litt sånn flatt, at dette skal vi eie sammen. Det er ingen som trenger å lede det, eller få det på tvers av kommunene, på tvers av tjenestenivåene, tror jeg er veldig viktig, veldig enkelt og veldig artig. For at et sånt type samarbeid skal fungere, og ikke minst vare over tid, så tror jeg det er viktig å ha noen initiativtakere som tar litt mer ansvar i begynnelsen. Samtidig som det er viktig å få deltakere som er villige til å ta det ansvaret, til å finne tema, til å finne bidragsytere til de ulike temaene, til å gi litt ekstra av seg selv. Og så skal vi også jobbe ganske tett opp mot våre ledere, for å synliggjøre hvorfor det er viktig med et sånt type samarbeid. Kanskje bruke våre erfaringer som en god grunn til å starte noe sånt. Fiksgruppa her har jo vært i over 30 år, og mange av oss har vært med over 10 år. Vi kjenner hverandre godt, og vi tør å ta opp saker. Vi deler mye glede, og det er sånn at vi faktisk gleder oss til fiksmøtene. Og vi gleder oss til å finne arrangement i lag. Ønsker nok å være enda mer sammen, dra på flere turer som har mer muligheter før. Jeg skulle ønske at flere av dere andre fikk oppleve det samme. Så snakk med en kollega, snakk på tvers av en kommune, start en fiksgruppe. Den nasjonale strategien for den sosiale boligpolitikken startet nå i 2021 og varer ut 2024. Strategien skal målrette den offentlige innsatsen og forebygge at folk får boligproblemer. Vi skal nå over til Petter Dale, som skal snakke om bolig, et sted for hverdagsliv og recovery. Petter Dale er seksjonsleder for psykisk helse og avhengighet i helseetaten Oslo kommune. Det sies at faget sosialt arbeid ble skapt i slummen av London på midten av 1800-tallet, da Octavia Hill og andre samfunnsengasjerte borgere bestemte seg for å gjøre noe med de enorme sosiale problemene de så rundt seg, og ikke minst de enorme forskjellene det var mellom fattig og rik. Denne verdenen er godt beskrevet av Charles Dickens i sine bøker, og det handler rett og slett om en verden preget av ekstrem fattigdom, bostedsmangel, hjemløse, tiggere, prostituerte, mennesker som levde så trangt og så nært inn på hverandre at smittsomme sykdommer var en del av hverdagen, og folk døde veldig tidlig. På den andre siden så hadde du nærmest et parallellsamfunn av rike og mektige mennesker som observerte denne verdenen, men ikke brød seg å gjøre noe med om det. De boligsosiale utfordringene som disse menneskene jobbet med på 1800-tallet er fortsatt en kjerneoppgave innenfor sosialt arbeid. Mitt navn er Petter Dale, jeg er seksjonsleder for psykisk helse og avhengighet i helseetaten Oslo kommune. Jeg skal snakke om disse boligsosiale problemene sånn som det ser ut i Norge i dag, og også hva vi har lært i løpet av disse årene, og hva vi kan gjøre for å bedre situasjonen. Det har heldigvis skjedd mye siden midten av 1800-tallet på dette området. For det første så har vi fått på plass en menneskerettighetserklæring for alle mennesker i verden, som sier det at bolig er en grunnleggende rettighet og et grunnleggende behov for alle mennesker, uansett livssituasjon. Og boligen er på mange måter utgangspunktet for både helse, utdanning, arbeid og samfunnsdeltakelse. Og det er et viktig prinsipp som skal være styrende også for det vi gjør her i Norge. For det andre så har vi også fått på en lovgivning de siste årene som forsterker retten til bolig, og ikke minst at uavhengig ditt eget hjelpebehov og funksjonsnivå, så skal det da gis tjenester tilpasset den enkelte, sånn at alle mennesker i Norge kan leve og ha en aktiv og meningsfull tilværelse. Og for det tredje, på politikkområdet, så har vi en boligledet politikk. Vi har en strategi som sier det at alle kan bo, og bolig i seg selv skal ikke være noe belønning for en ønsket adferd. Vi har sagt
farvel til den såkalte trappetrinsmodellen, som tilsier det at mennesker må gjennom behandling, rehabilitering, opptrening, botrening, før de hele tatt får et tilbud om bolig, dersom de har en egen historikk knyttet opp til å bli kastet fra bolig eller har en såkalt sviktende boevne. Dette er avleggstenkning, og i dag så skiller vi mellom bolig og tjenester. Altså tjenestene som skal gis, de skal gis til mennesker, til enkeltindivider og familier. De skal ikke følge med husene. Og dette gjelder mange mennesker og mange grupperinger av mennesker, inkludert da mennesker med psykiske problemer og rusavhengighet, som er tema i dag. Vi snakker totalt om ca. 180 000 personer. Mange av dem er barnefamilier, ofte med en flyktning- eller innvandrerbakgrunn. Og vi snakker også om ca. 60 000 langvarig vanskeligstilte. Og flere av de langvarige vanskeligstilte er nettopp mennesker da, som har rus og psykiske problemer. Vi har også annet underlagsmaterial som sier noe om situasjonen, nemlig brukerplan som de fleste norske kommunene anvender i dag for å kartlegge situasjonen i forhold til mennesker med både rusproblemer, rus og psykiske problemer, altså ROP-målgruppa, og mennesker med psykiske problemer alene. Og her vet vi at ca. hver sjette bruker som er kartlagt i Norge har problemer knyttet til sin bosituasjon. Og ca. 41% av dem som tilhører den alvorlige ROP-målgruppa er såkalt vanskeligstilt med boproblemer over lang tid. Og det er klart at vi nærmer oss ca. halvparten av denne gruppa. Og det er et stort tall. Flest mennesker finner vi i kategorien mennesker med psykiske problemer av moderat art. Og det er ganske enkelt fordi at den gruppa er den desidert største av tjenestemottakerne i norske kommuner innenfor rus- og psykisk helseområde. Og det er klart at for de her menneskene som sliter med psykiske problemer, så vet vi det at uegna boliger eller dårlige bomiljø er svært uheldig for deres psykiske helse. Det handler om stressorer i hverdagen, og det handler om ting som får et vanskelig sinn til å bli enda dårligere, fordi at det er så mange triggere rundt dem. Så boligen, utgangspunktet for livsutfoldelse, det her er på mange måter et knesatt prinsipp nå, både i forhold til det etiske perspektivet, rettighetstenkninger og lovgivninger på området. Og det er også de erfaringene vi har gjort oss knyttet opp til hva som er på mange måter utgangspunktet for et godt liv, nemlig boligen som base, et hjem, et sted du kan på mange måter knytte deg til. Så hva har vi lært gjennom alle de her årene vi jobbet med boligsosiale utfordringer? Jo, for det første så har vi lært det at du er nødt til å kjempe for saken. Det er ingenting som kommer av seg selv, som det heter så fint i den gamle sangen. Dette skjønte jo Octavia Hill og de her andre samfunnsengasjerte borgerne allerede på 1850-tallet, da de involverte seg i de her ufattelige problemene som eksisterte i slummen av London. Vi fikk det også senere innenfor fagutviklingen, nemlig de her menneskene som jobbet med settlermiljøene borti USA og i Kanada på 1920-tallet, som egentlig tok da også fagfeltet et skritt videre, nemlig på den måten de systematiserte sitt eget arbeid knyttet opp til de her utsatte målgruppene. Vi fikk det også i Norge gjennom Husbanken, som ble etablert etter 2. verdenskrig. På den tiden så eksisterte en stor boligmangel i Norge. Det var mange som var per definisjon bostedsløs, men Husbanken gjennom sitt aktive arbeid med både å skaffe boliger og etter hvert også tilrettelegg for at du kan ha boliger med en type spesiell tilrettelegging, var et viktig skritt videre. Og på 1990-tallet så fikk vi den store opptrappingsplanen på psykisk helse, hvor et av de viktigste hovedmålene for hele den store reformen nettopp var å få folk ut fra institusjonene og over inn i egne boliger i de kommunene og de lokalsamfunnene de en gang hadde vært en del av. Og i løpet av opptrappingsplanen så ble det da etablert ca. 3500 boliger i norske kommuner. Og dette var et stort og viktig vendepunkt for mange mennesker som hadde levd store deler av livet sitt på institusjon. Og til slutt så fikk vi da det her boligsosiale arbeidet som et eget fagområde etablert for ca. 20 år siden. Hvor man da kombinert de her store utfordringene knyttet opp til å skaffe boliger for de vanskeligstilte med oppfølgingstjenester. Så man ser da boligen og tjenesten mye mer helhetlig og i ett, sånn at du slapp den der fragmenteringen av tjenesteoppbyggingen det var frem til da. Og det er klart, hvis man skal komme et skritt videre nå i forhold til de utfordringene vi står omfor i dag, så må målgruppa prioriteres,
og det må kjempes for saken. Det andre vi har lært jo at brukerstyring skal være gjeldende både som prinsipp og som praksis. Altså det skal være brukerne som styrer tjenestene og ikke motsatt. Jamfør den gamle institusjonstenkningen, hvor du etablerte institusjoner tilpasset det du trodde var brukerne sitt hjelpebehov utifra symptomtenkning, funksjonsvurderinger og så videre. Det er også en avleggstenkning. Brukerne som opplever å ha en innflytelse og medbestemmelse, og selv setter seg i førersetet i forhold til eget liv, vi vet at det er brukere som i større grad enn andre er fornøyde med sin egen bedringsprosess. Det handler om valg av boliger. Det handler om preferanser for hvilke tjenester de trenger og har behov for. Det handler om omfanget av tjenestene. Og det handler også om hvilke metoder og intervensjoner de har erfaring med virke for dem selv. Og reelle valg i forhold til denne måten å praktisere det på handler jo rett og slett om at de får både velge bosted utifra geografiske preferanser. Altså det handler om hvor de kommer ifra, hvor de har vokst opp eller hvor de liker å være i forhold til nabolag, innbyggersammensetting og så videre. Og det handler også om å kunne velge lengden for eksempel på en boligkontrakt. Noen ser på en type kommunal bolig for eksempel som et mellomstadie i livet, mens andre har det som et langsiktig mål å bli værende der. Vi vet at det også handler om det her med at en del brukere har erfaringer med tjenestene i så stor grad at de vet veldig godt hva de trenger på bestemte tidspunkt i livet sitt. Enten de befinner seg i en krise eller en god bedringsprosess. Og det handler også om å gi brukerne informasjon om hvilke tilbud som finnes både i kommunen i forhold til frivillige og ideelle organisasjoner. Og dette er et stort og viktig område, tenker jeg, for at du skal få på plass den sosiale integrasjonen som er så viktig for at de opplever at livet deres blir meningsfullt og kanskje kommer på bedringens vei. Det tredje vi har lært er at det er recovery og empowerment som skal styre tjenestutviklingen. Og dette vet vi gjennom en knallhard og viktig brukerkamp som har pågått i 10 år etter 10 år. Nemlig at brukerne selv skal få definere hva som er god hjelp for dem og ikke det motsatte. Og på dette området så er boligen en helt sentral arena for at folk skal få en livskvalitet og en bedring som gavner dem selv. Boligen som utgangspunkt er en ting, men boligen har så mange kvaliteter i seg selv som er det viktig å ta vare på og tenke på i denne sammenhengen. Nemlig det her med retten til å trekke seg tilbake og ha et privatliv og sette grenser for andre. Det er kjempeviktig å kunne si nei til folk som ringer på døra, uønsket besøk for eksempel. Men også retten til å si nei og sette grenser overfor det offentlige tjenesteapparatet når du ønsker det. Dette er et allment grunnleggende prinsipp som gjelder for alle mennesker. Det handler også om muligheten til å trekke seg tilbake og oppleve en type selvstendighet, en type frihet, hvor du har ditt sted, hvor du bestemmer. Det handler også om denne nærheten til naboer, til å ha muligheten til å omgås andre folk, på en tilsvarende måte som alle andre. Og når brukere blir spurt om det her, så handler det rett og slett mye om verdighet. Altså å få muligheten til å ha det samme livet som alle andre. Uansett hvilke problemer du sliter med. Og for mange så handler det ikke om å løse problemer knyttet opp til langvarige psykiske problemer eller langvarig rusavhengighet. Det handler om de små skrittene i hverdagen, og da blir boligen et sentralt del av det arbeidet. Det fjerde vi har lært, er at det er kunnskapsbaserte praksiser som skal ligge til grunn for tjenestetilbudet. Og hva mener vi da med kunnskapsbaserte praksiser for dette her? Jo, for det første så må vi ha en oversikt over forekomsten rundt omkring både i egen kommune, i region og nasjonalt. For at vi skal vite noen ting om hva som er riktig dimensjonering og riktig tiltak, så må vi vite hvor mange mennesker snakker det her om. Og her har vi også en del sånn kartleggingsverktøy som er nyttig, både brukerplan, ungdata og flere andre. Men det her med kunnskapsbaserte praksiser handler jo selvsagt også om å forebygge framfor å reparere. Altså vi må vite noe om årsaken til hvorfor problemet oppstår. Og her vet vi jo innenfor både rus og psykisk helsefelt at det er ganske kompliserte årsaksforhold det snakker om. Det handler både om sosiale, psykologiske og biologiske faktorer i forhold til mange henseender. Det vi vet er at det er de sosiale og psykologiske tingene vi i stor grad kan gjøre noe med. Og her er det jo sånn at det er en stor sammenheng mellom psykisk helse og sosial ulikhet.
Derfor så har vi områdesatninger rundt omkring. Og vi vet at det er sannsynligvis ikke noe særlig smart å plassere mange mennesker med de samme problemene, la oss si alvorlig roproblematikk, i de samme boligene tett innpå hverandre. Vi må også jobbe kunnskapsbasert i forhold til hvilke tjenester og metoder vi bruker. Og her er det mye forskning på området. Og vi må også ha kunnskapsbaserte praksiser for hvordan vi organiserer disse tjenestene. Det har vært forsket mye mindre på selve organiseringen, men det vi vet der er at ei dør inn og lavterskeltilbud sannsynligvis er noe som er viktig i forhold til disse målgruppene, i stedet for å bli sendt rundt omkring i fremmedgjørende systemer. Eksempler på de to sistnevnte er jo for eksempel Housing First, Fire, Act, Fakt og så videre. Og til slutt, hva har vi lært? Vi har lært at vi må engasjere oss. Vi har lært at vi må løfte fram den kunnskapen som allerede finnes, anerkjenne den for det den er verdt. Det er sånn at det produseres stadig mye ny forskning og kunnskap på området, men det finnes allerede veldig mye av det her. Så lær av brukerne. Hør på pårørende. Knytt kontakt med fagfolk i nettverk. La deg både oppdatere og engasjere. Vær enig eller uenig, det spiller ingen rolle. Vi trenger et fagfelt hvor vi kan ha brytende meninger. Og vis da hvordan du omsetter de her fagre ordene til praksishandling i tjenesteutviklingen. Takk for meg. Sekvensiell behandling er et tilbud som stadig flere institusjoner tilbyr. Men hva innebærer det egentlig, og hvilke suksesskriterier må vi lete etter? Vi skal nå besøke Veslia, Kirkens Bymisjon, i Innlandet, som nettopp tilbyr sekvensiell behandling. Veslia har i alt 50 behandlingsplasser og 66 ansatte. De har også holdt på så lenge at de i år kan feire hele 90 år. Vi gratulerer! Sekvensiell behandling startet i 2012. Vi så at manglende tilbud til pasienter som ikke var i behov av langtidsbehandling, men der poliklinisk behandling alene ikke var tilstrekkelig. Vi ønsket også en modell med økt fokus på samarbeid mellom primærhelsetjenesten og ITSB, altså Veslelien. Vi utarbeidet en modell som baserer seg på at pasientene skal alternere mellom innleggelse i institusjon og trening i egen bolig. Ansvaret for pasienten skulle til enhver tid plasseres der pasienten oppholdt seg. Ja, sekvensiell behandling den strekker seg over 15 måneder. Det som er unikt med oss er at vi har faste inntaksdatoer på vårt sekvensielle behandlingsprogram, som gjør at pasienten vil oppleve trygghet og forutsigbarhet i form av en stabil gruppe. Vi følger også opp i hjemmeperioden. For å kunne ha godt utbytte av behandlingen, så er det en forutsetning av at du er motivert for gruppebehandling, det forventes at du deltar aktivt i gruppa, du har en ansvarsgruppe, og du har en egnet bolig. Ønsker du mer informasjon, så kan du gjerne lese mer om vårt behandlingstilbud på vår hjemmeside. For å samarbeide mellom behandlingsinstitusjonen og brukeren og kommunen skal bli vellykket, så er det jo noen ting som må være på plass. Kommunen må være med i det samarbeidet med fra dag 1 i innleggelsen. Det er viktig at den kommunale oppfølgingstjenesten ikke bare slår igjen boka og tenker at nå er den brukeren borte for så og så lang tid, så nå kan vi bare glemme den. Vi må ha kontakt med den. På min arbeidsplass så har vi noe vi kaller langtidstavla, hvor vi har notert ned hvem som er i behandling eller under soning. Så tar vi fram den en gang i måneden for å oppdatere oss på hvordan det er med den brukeren. Og da må den som har hovedansvaret være oppdatert også. Vi må bruke den behandlingstida som er for å ordne opp hjemme, og det er jo et felles ansvar både for behandlingsinstitusjonen og for brukeren og for hjemkommunen. Vi må sørge for at det er et trygt nettverk, at brukeren er trygg på den som har hovedansvaret for seg. Det må være en trygg bolig, det må være meningsfull og strukturert aktivitet som jobb eller skole. Det må være en trygg og forutsigbar økonomi.
Og brukeren må være kjent i lokalsamfunnet, må vite hvor den finner ulike ting. Og det skal også ha en meningsfulle fritidsaktiviteter. Videre så tenker vi at for å få til dette her så er det viktig med ansvarsgruppemøter regelmessig, men det er også viktig at vi som kommune har regelmessig kontakt med brukeren per telefon. Vi må begynne å forberede utskrivelsen tidlig. Når det gjelder 3+3, eller sekvensiell behandling som det heter, så vet vi jo at overgangsperioden mellom for eksempel soning og hjemmeperiode, eller behandlingstid og hjemmeperiode, er ekstra sårbare. Når du er i 3+3, så har du mange overgangsperioder, så det er viktig med godt samarbeid, spesielt i de perioder. Og så er det jo sånn at de 3 månedene brukerne er ute i kommunen, så er jo det en prøvetid på hvordan det er å bo hjemme og være rusfri. Og så kan man ta tak i de problemer som oppstår underveis, og ta tak i de når man kommer inn igjen i den 3 måneders inneliggende perioden. Monica, jeg var jo da hovedkontakten din den tiden du var her til sekvensiell behandling. Ja. Og i starten så var det vanskelig å stole på de rundt deg, så vi brukte tid på å bygge relasjon, slik at du skulle bli trygg på meg som samarbeidspartner. Vi satte opp behandlingsplan med kortsiktige, langsiktige mål, hvilke tiltak skal inn utifra de behova du hadde. Mm. Og dette brakte vi også inn i ansvarsgruppa rundt deg. Mm. Ja. Jeg hadde jo veldig lite struktur i hverdagen, og du foreslo å bruke ukeplaner for å få det ned på papiret, sånn at det ble mer oversiktlig. Og jobben min ble jo da å trene på alt fra å møte opp og fullføre og gjøre de tingene jeg skulle. Sånn at jeg var best mulig i stand til å gjøre sånt ute i hverdagen også, på utsida. Ja. Tok det med deg ut ja. For å trene på det der. Ja. Og så fikk du deg bolig hjemme. Ja. Så du trente jo på det med å bo her også. Mm. Brukte det en av våre treningsleiligheter. Ja. Det er veldig viktig å ha trygg bolig. Både hjemme og her. Her er det veldig fine leiligheter hvor du kan lage deg mat. Og få en følelse av å bo sånn som på utsida da. Du kan få trent på å være alene. Selv om du jobber med deg selv, så ikke du, at du bedre blir i stand til å stå i prosesser. Også på utsida. Mm. Og så har du brukt tid på å finne meningsfull aktivitet da. Mm. Vi jobber sammen rundt å tilrettelegge hjemme. Hva er det som du har lyst til å drive med, ikke sant? Mm. Og derfor startet jeg jo med litt, valgte meg ut litt lystbetonte aktiviteter som var i interessefeltet mitt. Som kreativ gruppe og varmtvanntrening. Og det å møte opp på de aktivitetene og få flyt i hverdagen. Det var jo det som var viktig. Det aller viktigste var jo å ta tak i det bakenforliggende årsaker til hvorfor jeg tydde til rus da. Og der fikk jeg veldig god hjelp av deg også, Bengt. Ja, jeg synes jo vi fikk til en god prosess. Man jobber med flere ting der, da, ikke sant? Og da, ut fra det her traumeperspektivet, så er man jo særlig opptatt av å jobbe med det som man tenker liksom ligger under og driver behovet for å bruke rusmidler. Da, ikke sant? Og man ser ofte at det handler om behovet for å dempe eller lindre psykisk smerte, som gjerne kommer fra noen tidligere sår. Da, ikke sant? Så det å få jobbe med vonde minner, selvfølelse og særlig følelseshåndtering, da, tenker vi er kjempeviktig. Og det krever kanskje at man har en trygg ramme å gjøre det utifra, og så krever det selvfølgelig masse mot da,
og vilje til å jobbe med seg selv over tid for den som gjør det. Petter, han sa det at tjenestene bør styres av brukerne og ikke motsatt. Du Arne, du pleier å si det at vi bør ha liksom evnen til å lære av hverandre. Hva tenker du, kan du si litt mer om det ut fra alt det vi har hørt i dag? Tidligere tenkte jeg at det var fagfolk på kryss og tvers som måtte utveksle erfaringer og kunnskap. Og nå i løpet av denne dagen her, og så tidligere, så har jeg sett den utrolige kompetansen som brukerne bærer på. Så den er vi nødt til å ta med oss, og vi må skyve den helt frem i forståelsen vår for å kunne lykkes, for å få en god inngang til et vellykket boopphold. Ja. Ja, for du pleier å snakke om den kaka som også vi har sett i dag med kunnskap, at den har tre sider, at det er bruker og erfaring og forskning. Ja, og det triangelet der tenker jeg er viktig å ha med, altså at ikke den liksom, evidensen får overta alt, eller bare erfaringskunnskapen. Mm. Men det triangelet der mellom de tre innsiktene, tror jeg er kanskje oppskriften på en mye bedre kvalitet i rusfeltet. Så her er mye å ta fatt i på og tenke sånn også. Ja, for det er spennende hvordan man gjør det i praksis. For en ting er at vi vet at det skal være sånn i teorien, at vi skal prøve å få det til. Men jeg synes vi har sett noen gode eksempler i dag og hørt noen kloke ord om hvordan vi kan få det til. Ja, jeg synes vi har lært så mye av de fire innledningene vi har hørt her også. Hvordan samarbeidet kan være, hvordan vi skal få en mest mulig vellykket inngang til egen bolig. Jeg så akkurat i avisen før jeg kom her, i mitt nærmiljø i Bergen, så er det sånn at nå skal 15 ROP-pasienter plasseres ut i et boligfelt der det er stor overvekt av barn. Og da var forsiden i Bergens Tidende, det var sånn naboer som protesterer, vi vil ikke ha de her. Og da lurer jeg på, er det fordommer dette? Er det fordommer, eller er det en reell frykt? Og hva vil fagfeltet svaret til de som gjør at de kan beroliges. For det er ingen som vil ha urolige naboer inn i miljøer der det bor mange barn. Det du sier nå, Arne, det tenker jeg handler litt om det som jeg oppfatter som ditt hjertebarn. Dette her med sosiale forskjeller. Ja, og jeg tenker at de forskjellene er så fin å ha inn i et lokalmiljø, altså folk får blomstre sånn ut fra sitt utgangspunkt. Og jeg tror at dette nærmest kan være vinn-vinn for de som strever og de som bor der, for det å skape gode lokale bomiljøer. Og da skal vi over til noen som har fått til det, nemlig Sagatun Brukerstyrt Senter på Hamar, også kalt Drømmenes Hus, eller Et Fellesskap, der de bygger hverandre. Sagatun er et brukerstyrsenter som jeg tenker har det lille recovery ekstra. Der finner vi masse kunnskap, hardt arbeid og gode tanker som ligger bak deres mål om å få til mest mulig. Å oppdage mulighetene som ligger i folk er et eget håndverk som har gitt Sagatun oppsiktsvekkende resultater. Bare se her. Hjertelig velkommen til Hamar og til Sagatun Brukerstyrt Senter. Vi er både et lokalt og et regionalt brukerstyrt senter. Vi er et viktig lavterskeltilbud og et supplement til de offentlige tjenestene som gir den enkelte verktøy for livsmestring og tillit til egen mestringsevne. Vi er en ideell stiftelse der brukere og brukerorganisasjoner har flertall i stiftelsesstyret. Og så har vi et bredt samarbeid ut mot brukerorganisasjoner, brukerstyrte senter, alle tjenester og kompetansesenter.
og kommunene i regionen her. Og da spesielt Hamar kommune, som vi også har en samarbeidsavtale med. De som kommer til Sagatun, det er innbyggere i Hamar-regionen, som har psykosociale livsutfordringer, og som ønsker å jobbe sammen med andre for å få en bedre hverdag. Da står vi på taket av Sagatun Brukerstyrt senter og har hele Hamar kommune bak oss. Hamar kommune og Sagatun Brukerstyrt senter har hatt et samarbeid gjennom mange år. Vi har også formalisert det samarbeidet gjennom en gjensidig avtale som forplikter oss til å ta med hverandre inn i det arbeidet vi gjør. Og dette kommer alle som søker vår hjelp til nytte. Det er ikke alle som trenger samtalebehandling. For noen så er møte menneske mellom menneske en god hjelp for å komme seg videre i livet. Sagatun møter menneske med en recovery-basert tilnærming. De ser på det som fungerer og har fokus på de sterke, friske sidene hos mennesker, og gjør at en får håp om at det går an å komme seg videre i livet. Hamar kommune gjør også en vurdering i sitt inntaksmøte, tjeneste for psykisk helse og rus, og enkelte henvisninger sender vi direkte til Sagatun. Vi får noen til å følge folk opp hit og presentere tilbudet her. For noen fungerer det enda bedre enn å skulle gå i samtalebehandling, som vi kan gi tilbud om da. Og nå gleder jeg meg til å vise deg huset og litt av det som foregår her. Da har vi kommet til kaféen, og her serverer vi lunsj hver dag. Og her treffer vi da Kim, som er leder for drift og aktivitet, og Ole, som jobber her som frivillig. Og de skal fortelle litt om det. Ja, frivillighet og arbeidstrening er livsåret her på senteret. Det er veldig viktig for oss for å holde drifta i gang her. Vi tilbyr til brukere våre frivillighetskontrakter for å få struktur på hverdagen deres og for å gi dem arbeidsoppgaver som kan gi mening i hverdagen. I dag så har jeg med meg Ole her, som har hatt frivilligkontrakt her cirka et halvt år. Og han vil da si litt om hvordan det er å ha kontrakt her. Hvordan er det, Ole? Jo, det har jo blitt veldig viktig og veldig ordentlig for meg da. Så for å være en del av arbeidsfellesskapet her på Sagatun, som jeg egentlig har vært opptatt av i mange år, visste om stedet før jeg klarte å begynne å bruke det selv, og var så heldig da i fjor å få lov til, under korona for å si det sånn, da, for da var det lett å bli sittende hjemme. Få lov til å ha et sted å gå til hver eneste dag og følge med på hvordan dere jobber, ikke sant? Og være en del og vaske huset, det er jo viktig å gjøre det også, ikke sant? Så jeg føler meg jo nyttig. Jeg har vært med på møter og recovery-prosesser og ja, i det hele tatt ganske mye. Og vært veldig viktig for meg den tiden her. Absolutt. Og nå må vi ned i kjelleren og se hva som foregår der. Ja, på Sagatun så har vi jo en aktivitet som heter Musikkverksted. Og ikke for å skryte, eller for å skryte, så er det kanskje mest populære aktiviteten som er her. Det er her møtes vi to ganger i uken for å jamme, for å drive med samspill og til å øve. Og akkurat nå øver vi jo til mye konserter, fordi det er mye vi må ta igjen fra et tapt år. Og det er jeg føler meg kjempeprivilegert til å få lov til å styre det her. Jeg er jo da musikkterapeut som har vært her nå et år, og jeg styrer da denne skuta sammen med Dan, som er musiker og erfaringskonsulent. Ja, jeg er tidligere bruker og har blitt erfaringskonsulent, så jeg bruker av livet mitt
til å hjelpe andre. Og bruke musikken som en innfallsvinkel da, for å komme i kontakt med folk. Mm-hmm. Og Nina, du har jo vært her som bruker i et, mm-hmm. Er det halvannet år? To år? Halvannet år, cirka, ja. Jeg kom hit da livet mitt var egentlig fullstendig kaos, både utvendig og innvendig. Og sa at hun ble en sånn, og musikktilbudet da, som jeg begynte med, det ble liksom en solid greie, noe som sto støtt, noe jeg sto støtt på i livet mitt. Og det er jo spesielt det med å høre til et sted, og få holde på noe man holder på med, noe man synes er all right, og som gir mye. Jeg har veldig god nytte av musikk, det er terapi for meg. Så jeg får holde på med det, og oppleve mestring, som også styrker meg til å tørre å prøve andre ting. Så jeg har også fått bidratt med det her på huset, ikke bare i musikken, men også ved andre anledninger. Så jeg har veldig stort utbytte av det, og har vokst veldig mye på den tiden jeg har vært her. Ja, for du slår meg som at dette er en aktivitet, eller spesielt er et trygt sted. Absolutt. Folk føler tilhørighet, ja. Og vi har et bra sosialt fellesskap. Veldig morsomt og høyt under taket. Arne, nå har vi fått med oss to fine folk her. Det er en Dan Wigget, som er erfaringskonsulent ved Sagatun Brukerstyrtsenter. Og så har vi med oss Lise Åsmundstad, som har vært i gamet lenge. Du vant Fagrådets pris for godt rusfaglig arbeid tilbake i 2007, 2 år etter Arne. Så Dan, det er bare å ta utfordringen her. Ja. Men det betyr at du har syslet med brukerstyrte prosjekter og tiltak i lang tid. Mm. Kan ikke du ta oss litt tilbake igjen til hvordan det så ut da du begynte? Jo, det var ikke noe som het brukerstyrte senteret på den tiden på slutten av 80-tallet. Når jeg da startet med i interimstyret til Rio, en brukerorganisasjon på rusfeltet. Brukermedvirkning var et nytt begrep. Ruspasienter var ikke et begrep enda, for det kom jo først i 2004. Sånn at det var upløyd mark, for å si det sånn. Så det var brukerorganisasjonene egentlig som var de første brukerstyrte tiltakene i Norge, i alle fall, som jeg kjenner til. Og da var det jo kom det jo etter hvert til flere brukerorganisasjoner, LAR-nett og ProLAR, etter at LAR ble et nasjonalt tilbud i 1998. Og da, etter at vi fikk pasientstatus i 2004, så ble det også bestemt at det skulle utvikles nasjonale retningslinjer for alle delene av rusfeltet. Mm. Så jeg ble da invitert til å være med og lage en nasjonal retningslinje for legemiddelassistert rehabilitering, som da var den første retningslinjen. Og da satt jeg alene som brukerrepresentant sammen med 10-12 fagfolk. Nettopp. Nå er jeg med og har vært med å revidere den samme nasjonale retningslinjen, og nå har vi da vært et team av 4 brukerstemmer fra ulikt hold og tilsvarende, eller og sammen med fagfolk av 10-12 stykker. Men det er veldig store forandringer. Ja, det er spennende. Men midt oppi alt det der så etablerte du også noe du kalte for rehab-piloten. Mm. Det var det man kanskje kan kalle et helt brukerstyrt tiltak. Absolutt, det var det jo. Vi jobbet jo med prosjekter som
Altså vi hadde jo for eksempel metaforkonferanse for altså nasjonal fagkonferanse for LAR-pasienter fra hele landet som vi hadde nesten 300 stykker på årlige nasjonale fagkonferanser for å gi kunnskap om alle delene av fagfelt og de nyopprettede tjenestene og så hvordan pasientgruppen kunne bruke sin stemme. Vi har jo hørt om brukermedvirkning innen psykisk helse, men på rusfeltet så var det helt nytt. Så det var på en måte et begrep som måtte fylles, lages og presses fram i de ulike delene av fagfeltet, hvor det jo var stor motstand, må man jo si, mot brukernes krav til å på en måte ha en mer balansert dialog med fagfeltet og kunne ha mer styring også over eget behandlingsforløp. Da. Mm. Det høres ut som jeg har vært veldig heldig da, med mitt utgangspunkt, som har rusbakgrunn, og jeg har vært bruker på Sagatun Brukerstyrte Senter, som er reelt brukerstyrt, vil jeg si. Der er det veldig likemannsarbeid, og vi bygger hverandre i fellesskap. Ja. Så det er litt mer rosenrød, den historien min, da, enn du har. Ja, rosenrød, tenker du i forhold til hvordan det har funket samarbeidet mellom de som er ansatt i som gruppe, eller hva tenkte du? Jeg tenker på samarbeidet mellom fag og brukere, fagpersoner og brukere da. Nå er vel, ja, i hvert fall 50% av de ansatte på Sagatun har jo egen erfaring, blant annet. Og ja, brukere, hjelper brukere, likemannsarbeid da. Bygge hverandre fellesskap. Jeg kan ikke få gjentatt det for mange ganger. Du har kjent på kroppen at det funker? Jeg har kjent på kroppen at det funker, ja. Jeg har gått opp 20 kilo, så... Ja. Regner med det. Er en del av det. Jeg tenker det er jo veldig, veldig bra at man har steder hvor man kan møtes, og som en sånn... For det er vel i og for seg lavterskel, det er lett å komme dit, er det ikke det? Det er lavterskel, ja. Det er ikke noe, trenger ikke noen henvisninger eller noe sånt nå. Nå har det vært korona selvfølgelig, så det har laget litt begrensninger. Men ellers så er det bare å komme. Og det tenker jeg er så veldig fint at man har en sånn arena å kunne starte på. Men så tenker jeg også at hvis man skal jobbe, for nå definerer vi på en måte brukermedvirkning på systemnivå. Og på individnivå, og på flere nivåer egentlig, og likeperson er jo også en del av det. Som jeg har blitt mer og mer opptatt av, er jo at erfaringskonsulenter og likemannsarbeidere må ha, i tillegg til sin historie, så må de også ha en opplæring i hvordan de på en måte både presenterer sin historie, hvordan de påvirker andre med sin historie, hvordan systemene fungerer og en del sånne ting. Så vi har jo hatt kurs for erfaringskonsulenter, NUB-skolen, og det som er den viktigste erfaringen og på evalueringene der, er jo at man selv har en brukerbakgrunn, som gjør at de som er på kurs også opplever det som helt annerledes enn å være på andre faglige kurs da. Ja. Man kan snakke om andre ting, og det blir en annen, en annen dialog. Jeg blir brukt i undervisning, blant sykepleiere for eksempel, som videreutdanner seg. Da bruker jeg jo min historie, og jeg står jo trygt i den. Ja. Jeg har den godt på avstand. Ja. Og jeg føler at jeg får veldig gode tilbakemeldinger da. I hvert fall på at det var det viktigste, for det er kunnskap de ikke kan lese seg til, som de sier. Absolutt. Ja. Apropos lese seg til, Arne, du har jo skrevet en del bøker, blant annet hvor du sier noe om hva slags begrepet vi tuller oss litt inn i, vi som jobber i de her systemene. Jeg vet ikke om du får noe lyst til å nevne. Det er ikke lenger tilbake enn i 2015. Da var det en overskrift i Aftenposten følgende. Han mangler boevne. Han mangler boevne for å bo. Og så da tenker jeg på hva er mangler boevne? Er det mangel på økonomi eller... Hva er det for noe? Er det noen som ikke evner å bo? Og så var det sånn tøyset med det og sa, er ikke det noe restboevne her da? Så det var, og jeg tror språket vi bruker er med å definere folk utenfor og innenfor. Og jeg tenker litt på, Lise, din historie. 25 år, du begynte å rulle en snøball. Og det var ikke mange som var med da. Men så har den snøballen blitt diger. Er det sånn at det har gått fremover
år for år, eller stopper det opp noe? Hvordan ser det ut i dag i forhold til på 90-tallet, når du var i starten fastnet? Altså, du kan si kampen har endret seg. Da var det på en måte... da gikk vi jo fra A-etat til NAV, vi fikk LAR, vi fikk pasientstatus, og det skjedde veldig mange store reformer akkurat i den perioden der. Men sånn som i dag, så vil jeg si at vi har kommet veldig langt i Norge med brukermedvirkning på systemnivå. Altså brukerorganisasjonen er ute og representerer og sånne ting, men min kjepphest er jo egentlig brukermedvirkning på individnivå. Altså at pasienten får kunnskap om hvordan man lettest og best kan være pasient i rusfeltet. Også fordi det er veldig mye ideologi, det er mye skjønn, det er mye ulik tolkning av retningslinjer og en del sånne ting som gjør brukermedvirkningen vanskelig, så lenge ikke pasientene også har liksom grunnleggende forståelse av hvordan de skal imøtekomme fagfeltets papirbunker med retningslinjer og lovverk og sånne ting. Da. Men mulighetene er der i dag for at fagfeltet kan ha en helt åpen og likeverdig dialog med pasienten og involvere pasienten i sitt rehabiliteringsforløp. Så jeg vil si det er et lederansvar å få både individuell behandling i sine instanser, og at de ansatte får muligheten til å utøve individuelt skjønne overfor de ulike pasientene. Det er kjempeviktig, tenker jeg. Men det er god utvikling, tenker du, mye av dette? Ja. Bortsett fra på sin individ? Ja, jeg må vel si det. Men vi har vært innom, for det er, kan man snakke om sånn gjensidig avhengighet, sånn som du var innom i forhold til dere som jobber på Sagatun, så tenker jeg det du sier, Lise, det høres ut som en gjensidig avhengighet for å få til best mulig virksomme tjenester, da. Forstår jeg riktig da? Ja, altså man er jo veldig avhengig av behandlingsapparatet, altså både kommunen og staten og TSB. Og det er klart at er man i medikamentbruk, så er det maktforhold der som det er viktig å liksom finne en sånn balanse på, at det er innenfor forsvarlige grenser, og det har vi jobbet mye med retningslinjearbeidet nå. Hvordan vi på en måte skal fremheve pasientens mulighet til å faktisk ta egne valg, også i forhold til det som faktisk er en legefaglig vurdering. Men at nå er det også viktig å diskutere med pasientene for å finne riktig løsning, da. At ikke det er noe som bare skal gå på prinsipper og... Så pasienten eller brukeren selv skal være med å bestemme sitt behandlingsopplegg? Ja, det burde jo det i aller størst mulig grad. Problemet ofte er jo at pasienten ikke vet hvem de er og hva de vil og hvordan de skal komme dit når man er i startfasen, for eksempel. Og ja, det er sant. Mange gode fagpersoner med beste intensjoner kanskje bruker egne preferanser, for eksempel, eller altså kommer med gode ideer og innspill, men ja. Det kan være litt vanskelig i noen sånne skjæringspunkter. Du sa det så spennende, Dan, dette med at når du holder foredrag for fagfolk, så er de glad for en type kompetanse de ikke kan lese seg til. Ja. De kan ikke lese seg til. Men så lurer jeg av og til på, er det noe som en kan lese seg til av dette? Er det noen historier som er nedskrevet? Har du skjønn litteratur da? Ja, nettopp. Jeg er alltid, jeg er en sånn ADHD-er, så jeg er ikke så flink til tørr teori. Men jeg har lært mye gjennom skjønn litterære verker, for eksempel. Kan vi også si at skjønn litteratur er en kilde til kunnskap? Ja, absolutt. Gyldig kunnskap? Ja, det vil jeg si. Likestilt med fagkunnskapen? Kanskje. Kanskje, ja. Så spennende. Ja, veldig spennende. Men hvis du skulle plukke ut noen få ting ved Sagatun og arbeidet dere gjør, som er liksom... Hvorfor får dere så bra til det dere gjør på Sagatun? Hva er liksom suksesskriteriene? Så vi backer hverandre da. Ja. Det er igjen tilbake til likemannsarbeidet, men vi er jo brukere. Vi snakker med hverandre like mye som vi snakker med de ansatte, på en måte. Og ja...
sparrer, eller altså, hjelper hverandre fremover. Da. Men nå du også ansatt. Nå jeg også ansatt, ja. Jeg glemmer det av og til. Ja, jeg hørte det. Så, ja, jeg føler meg like mye på brukernes nivå, da, kan du si. Eller, jeg føler meg like mye der, og synes det like viktig, egentlig. Selv om jeg ansatt, så jeg liksom ikke fyker tre etasjer opp i huset, på en måte. Jeg vil fortsatt være på bakken, eller på gulvet, eller fotsoldat, da. Men det jeg hører du sier er også at du beskriver noe om at dere får til også den likeverdigheten mellom dere som ansatte. Ja. Uansett, og innimot de som altså Sagatun, brukere. Så på Sagatun så er det brukeren til syvende og sist som bestemmer, nettopp. Egentlig. Vi har en sjef, men hvis vi er totalt uenige, så sier vi ifra. Det er oppgaven som er sjefen. Og da må den ta hensyn til det, rett og slett. Ja. Det er oppgaven, ja. Oppgaven er sjefen. Oppgaven er sjefen. Lise, jeg tenker jo med det vi har sittet og snakket om nå, hvis du skulle ha plukket ut noen gullkorn som har gjort at du har kunnet jobbe med dette i alle disse årene, hva vil du ha nevnt da? Nei, det må jo være det at jeg var så heldig å komme inn i og se og være med på etableringen av interimstyret til Rio, og da så jeg på en måte det potensialet som lå der, også når jeg selv dro i behandling, som liksom var med meg videre, og så ser jeg jo det som driver meg på en måte sånn nå er jo egentlig at jeg ser at det er så enormt mye større potensiale for at folk faktisk skal klare å endre livet sine. Men at det krever på en måte bedre opplæring av pasientene, det er jo liksom det som er min kjepphest. Men det er det som har drevet meg i alle år, at jeg ser at potensialet er så mye større for at folk skal kunne ha det mye bedre. Og jeg tenker at en av suksessene, kanskje den viktigste suksessfaktoren her, er at du har holdt ut så lenge. I 25 år er det noe som hjelpeapparatet sånn, gjerne kjennetegns ved, så er det at folk begynner og de slutter. Så blir de kjent med noe, så slutter de. Men du har stått i dette, i medgang, og sikkert av og til noen steg tilbake, men i 25 år, det er beundringsverdig. Det er nok takket være også mye, har jo hatt mye, er jo en kreativ type som har hatt mye ideer til prosjekter som har blitt tatt veldig godt imot. Da. Selv om det er prosjekter som er for aller første gang, så har det på en måte vært med på å drive det engasjementet videre. Og så er det jo, nå er vi jo et stort miljø av brukerrepresentanter, erfaringskonsulenter, likemenn og så videre. Så nå er det jo veldig, veldig spennende felt å... Nå er det et eget felt. Det var det på en måte ikke den gang, men nå er det et eget felt. La oss bare la det være til inspirasjon til alle. Og da vil jeg gjerne få takke dere for at dere bidro i sendinga, og til alle de andre som har bidratt i sendinga, til dere som har sett på, ikke minst. Og tusen takk til alle dere som dag ut og dag inn hjelper folk som er i vanskelige livssituasjoner. Takk for oss.